and gentlemen, the English information meeting will now begin in the Bajaratapalan in the front of next seven. It will start at 9:30 and will be the Salam Avalanche in the front of next seven. This meeting will also be translated into French.
Thank you.
Da har jeg fått på meg kalotten. Men nå ser jeg, jeg mener helt sikkert at det må være Hellesøy fyr vi ser der ute på mot Feie. Og det er jo et spesielt øysamfunn. De har jo levd av hvalfangst, og nå er det jo trafikksentral der ute, ikke minst fordi at de må holde kontroll på alle disse der båtene som skal inn til oljeraffineriet på Mongstad, som er en veldig, veldig travel havn. Det er fint der ute. Og vi skal komme nærmere, mye nærmere. Ja, god ettermiddag. Vi går ut av zona nå. På brua til hurtigruta MS Nordkapp har kaptein Hansen vakt. Det er et kvarter siden han meldte seg for trafikksentralen og ble klarert inn i zonen. På østsida av skibet har han Mongstad. På vestsida har han Feie og trafikksentralen. Nesten 50 000 skip passerer Feie i løpet av året. Det er mer enn 5 skip i timen. Hovedleia nord-syd går 90 grader på leden til Mongstad som går øst-vest. Statoils risikoanalyser konkluderer likevel med at en større ulykke ikke er sannsynlig mer enn hvert 50 år. Før har jeg forstått. Ja, det har jeg. Ja, skal vi se, er det 6 ganger? Såpass. Kan jeg da få spørre om alderen? Jeg er 14, ja. Men er det mora som står rett med? Ja, det er det. Ja, hva er grunnen til at dere har rest så mange ganger med hurtigruta da? Og nå har Eivind kjørt mer enn det jeg har gjort da. Sier du da? Ja, det er fordi vi liker oss veldig godt. Ja. Dere er jo ikke kystfolk en gang. Nei. Veldig innlandsfolk. Ja. Men kan du forklare litt av fascinasjonen, eller? Ja. Jeg får spørre Eivind, tror jeg at han må være den som folk. Det er han, det er du som er entusiasten. Ja. Ja, forklare meg hvorfor det er så stas på hurtigruta da. Nei, det er jo det fine vær av og til, og så den fine utsikten da. Og så all den gode maten. Sånn der her, og så får man jo sett litt av hvert. Er du noe så kjent nå at jeg kan rett og slett begynne å spørre deg om hva ser vi her og der, eller? Nei, ikke så kjent da, men finner jo ut hvor du er etter hvert. Ja. Men er det noen spesielle strekninger du ser frem til, eller?
Ja, det jo Tromsø Kirkenes da, litt over Loppa, og så Stadhavet. Kan bølge litt der, så da kan det bli litt artig. Så du skal være oppe da? Ja. For da blir det jo veldig på morgenkvisten. Ja, jeg skal prøve å være oppe da, ja.